Hei alle sammen, det er Sander Sjagosen her. I dag så er min tur til å komme med en Learn Handball Challenge. Alt du trenger, det er en håndball som spredt ganske bra. Og det vi skal gjøre, vi skal øve oss på å snus ball. Og så skal vi prøve å snus ball rundt beina våre. I et hoppedal. Så kan man utføre seg selv. Man gjør flest mulig runder på ett minutt. Og hvis man da begynner å bli god, så kan man begynne å utføre seg selv på å snus ball. Så kan man gå fremme mellom beina. Gå med sånn. Lykke til det. Stå på, tren godt, og så hold oss friske.